Og da setter vi over til Per Inge Torkildsen. Kjent revyartist, kjent fra radio, fjernsyn, humørfylt person. I det hele tatt sentral medlem av Løgnanslaget. Vær så god. Takk. Jeg passer best i radio rent utseendemessig, tror jeg, men jeg får prøve. Det er jo litt problem med humor i Rogaland, for det er pietismens høyborg. For å si det sånn, så det er svært lite de har lov til å le av. De har nesten ikke lov å snakke om noe. De henger helst over greip og kikker på hverandre og lurer på hva de skal si. Men det er enkelte plasser hvor det er litt humor og hvor det er litt liv. Det er til og med dans enkelte plasser i Rogaland. Det har jeg opplevd. Det er en plass i Ryfylke som heter Skjoldastraumen, hvor det før var dans. Nå tror jeg at dans der er nekta av lensmann og verneombud og sånt, men det var dans der. Og det var da sånn typiske bygdadans. Det var sånn tømra lokale på 12 kvadratmeter, for det var 600 mann inne. Og så var det, jeg var der om vinteren, jeg var der to ganger. Jeg kommer aldri til å forstå hvorfor jeg gikk andre gangen, men jeg var der to ganger. Og det var 15 kuldegrader ute da denne kvelden, mens hadde de en rødglødende vedovn som sto og hoppet i et hjørne. Så det var kun 14 kuldegrader inne. På den ene siden av denne vedovnen, der satt orkesteret. Det var en trekspiller som hadde drukket siden onsdag. Og han hadde glemt trekspillet sitt. På den andre siden av vedovnen, der var baren. Det var en kraftig bonde som hadde plastkanna foran seg. Og på plastkanna stod det maursyra. Men det som var på den kanna, det var ikke maursyra. Det som var på, det solgte han for 5 kroner Norgesklasse. Ja da, og du måtte drikke det på styrten for han skulle ha glass igjen med en gang. Jeg kjøpte et glass, og så våkna jeg til Sportsrevyen. Men jeg reiste inn en gang senere også. Det har vel med mangel på lite intelligens å gjøre. Men jeg skal fortelle en historie fra Skjoldastraumen utenom dette. Historien går litt på engelsk, men ikke mer enn at faren min forstår han. Jeg fortalte han for 3 år siden, og nå rett før mor min forstår han også, tror jeg. Så jeg tror de fleste tar han. Det er en liten gutt som heter Thomas, som vokste opp i Skjoldastraumen for mange år siden. Så var han uheldig, han Thomas. For han fikk et stein, fikk han en stein inn på det ene øya sitt, så han mistet det ene øya. Det er ikke kjekt det. Hytt og pine der og mistet øya. Han mistet det ene øya. Heldigvis faren var bonde og flinke med kniv og sånt, så faren klarte å lage til et treøya. Så han Thomas fikk inn der. Senere så fant de opp glassøyene, for de var mye bedre å se gjennom. I disse dager hadde de bare 3 øyne. Og han Thomas gikk rundt med dette 3 øyne sitt og fikk svære komplekser på grunn av det. Han fikk ikke bare små rekkehus, men svære komplekser, tenkte han. Og han begynte å tenke, hvordan skal det gå med meg, tenkte han. Ingen vil danse med meg. Alle kommer til å mobbe meg. Jeg blir aldri gifte. Han hadde det vondt. Men så var han var i ungdommen, så kom det besøk til Skjoldastraumen. En hele skoleklasse med engelske jenter fra England kom. Ble vist rundt. Der er trevarefabrikken, der er kajen, og det var det. Men så var det dans på lokalet på lørdagen. Tenkte han, Thomas, ja, jeg får vel gå og se på de modige som danser. Så han gikk og satt og kikket med det ene øya sitt. Så han en engelske jenter som hadde klumpfot. Klumpfot. Så tenkte han, dækeren, tenkte han. Hun har et handicap, og det har jeg også. Jeg kan danse, men hun vil ikke være stygge med meg. Hun forstår meg, hun vil danse med meg. Men sier hun noe, så skal hun åpne her igjen, men hun er helt sikkert snille, tenkte han. Så han gikk bort, og så bukte han, og så sa han, would you like to dance with me, sier han. Og så kikk jenta opp, og så sier hun, would I? Og så sier han, klumpfot, sier han. Jeg skal gå over til den beste vitsen som jeg kan. Mange ganger så ler folk i flere dager av denne vitsen. Da ringte en dame til meg i går, en fra Egersund. Hun hadde lett av denne vitsen her siden midten av februar. Hun ringte fra intensiven på sentralsykehuset der. Det er en kjempevits, altså. De dekte sammen mange ganger av denne vitsen her. Det er en enorme vits.
Kjenner han kommer øyeblikk nå. Dette er en enorme vits. Ja, det går fint dette her med deg, ja. Vi har sluppet deg inn her denne gangen. Ja, det er altså den. Nå har han øyeblikk-vitsen. Nå kommer han øyeblikk. Skal vi se, nå har han den. Denne vitsen her, den handler om to fiskeputtinger som leker høyt opp i et tre. Leker der. Og så plutselig så detter den ene fiskeputtingen spluff, rett ned i bakken. Og da lener den andre fiskeputtingen seg fram, og så roper han ned. Brakk du noe? Det er en kjempevits. Dere lo ikke så voldsomt av den. Jeg fortalte samme vitsen på personalfest der i Ramfjord, eller hva det heter. Da lo de gyselig av den vitsen. Men da fekter mer med armene, de gjerne løgleren og fekten til. Jeg kan prøve det. Det er altså sånn at det er to fiskeputtinger som leker høyt opp i et tre, og så plutselig så detter den ene spluff rett ned i bakken, og da lender den andre fiskeputtingen seg fram, og så roper han ned. Brakk du noe? Hjalp ikke noe, det var rart. Samme vitsen fortalte jeg for husmorlaget der i Håpet. Lo så de hylte, 150 husmødre. Lo så de datt av stolene, samme vitsen. Men da hadde gylfen oppe. Rart kan hjelpe med sånne småting. Og så hadde jeg også lagt inn det at den andre fiskeputtingen kommer dalende ned i fallskjerm. Før han spør, brakk du noe? Det er jo nok så fiffigt. Kan prøve det en gang. Nå er altså gylfen oppe her. Så nå er det morsomt dette. Så er det altså sånn her at det er to fiskeputtinger som leker høyt opp i et tre. Og så plutselig så detter den ene fiskeputtingen spluff rett ned. Og da tar den andre fiskeputtingen på seg en fallskjerm. Han fester den i den skorpen som de har på ryggen, fiskeputtingene. Og så daler han rolig ned, og så spør han, brakk du noe? Ja, det hjalp en del. Nei, jeg må ta opp gylfen, da kan jeg være trekke. Men det kan også være for at de har lett mye mer av den før, men det kan være at dere ikke forstår den. Altså, det som er morsomt med denne vitsen, det er at din fiskeputting, der er ikke bein i dem. Der er ikke bein, det er bare putting. Sånn at de kan ikke brekke en pift, ikke sant? Så når den andre da roper ned, brakk du noe, så er det smikkeløyet det. Du skal le der, da. Du skal le, da. Har du han nå? Ja? Ja? Jeg skal ta han en gang til nå, for å se om dere har forstått. Det er altså sånn at det er to fiskeputtinger som leker høyt opp i et tre, og så detter den ene spluff rett. Men husk på det, når de kan ikke brekke han noe. De kan ikke brekke han tøddelig, sant? Det er helt mykt, ikke sant? Men så slupper han ut. De kan ikke brekke han noe, ja. Og så roper den andre, brakk du noe? Hvor jeg gir opp den der fiskeputtingen. Jeg kan gjerne heller ta den om han fallskjermhopperen som stammer så voldsomt. Han stammer fra Balsfjord. Det er langt å stamme fra det. Jeg tror han var stammehøvding der borte. Og så skulle han hoppe ut ifra fly, og så skulle han telle til 10 før han tatt i snoret til fallskjermen. Og så stammet han så voldsomt at før han var kommet til 4, så var vitsen ferdig. Men da lente den andre fiskeputtingen seg frem, og så sa han, brakk du noe? Ja, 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 ja. Nei, du skal høre mye løye før øynene spredt ut. Det skal du gjøre. Jeg vil da få lov til å si, hvis kamera er på ennå, at jeg vil da få lov til å si takk for i kveld, og på gjensyn neste fredag i forrige uke.